Kjenner en mann. Han står opp kort på fem hver dag. Jeg elsker å drikke melk. Han ble ikke fordi han måtte, men fordi han liker det han gjør. Og fordi han vet at det finnes bare en måte å gjøre det på. Ja, han er på GoPro til og med. Og Børge skal få på sykkeldrakta, se. Ja, skulle tatt large. Ja, det er dreven, ass. Ta en sprint. Cover me in sunshine. Cover me in sunshine.